heter Håkon Svensen, og jeg skal nå se på programmet PhotoStory 3 for Windows, og mer spesifikt så skal vi da se på hvordan vi kan lage tilpassede overganger mellom de ulike bildene. Så jeg starter en ny historie, trykker bare neste, importerer bildene som jeg ønsker å bruke, og til å begynne med så tar jeg bare to bilder, åpne, så går jeg bare videre, neste, og neste. Og her kommer tilpass bevegelse. Det er samme sted som du bruker for å lese inn lydkommentar. Her står det altså på første bilde og ser tilpass bevegelse. Og i første omgang så kan jeg da velge overgang. Her kan jeg da velge hvordan han skal ha overgang fra ett bilde til neste. For å vise effekten litt bedre, skal vi se, avbryter jeg den. Nei. Så går jeg til bilde nummer to. Tilpass bevegelse, overgang. Da ser jeg det første bildet, og så ser jeg det neste bildet, og så ser jeg hvordan overgangen vil se ut. Det midterste bildet viste et forhåndsvisning av hvordan den overgangen ser ut. Men jeg ønsker å gjøre noe annet. Jeg vil ha tilpasset bevegelse. Så da, her går jeg da tilbake til det første bildet. Og så kan jeg da angi start og slutt posisjon. Hvis jeg ikke gjør det, så vil han starte sånn som vi ser her hele bildet, og så vil han zoome inn på bildet. Nå tar vi en forhåndsvisning og ser. Dette her zoom-funksjonen kalles Ken Burns-effekten, og er en av de hovedpoengene med PhotoStory, for å fokusere på deler av bildet. Dette er den standarden han bruker, men jeg kan da også velge å si hvor mange sekunder jeg skal bruke på å zoome inn. Jeg kan også velge angi start- og sluttposisjon for bevegelsen. Da ser vi at vi får nå prikker rundt her som viser hvor bildet skal være når det starter, og hvor det skal være når det slutter. Så jeg kan da velge å zoome helt inn på denne blomsten. Så tar jeg forhåndsvis. Så ser vi hvordan han zoomer helt inn på den ene blomsten. For å vise potensialet i dette her, så skal jeg nå lukke den. Nei. Og så skal jeg gå tilbake et hakk eller to, og importere et annet bilde. Dette er et bilde av en skolefrokost fra 1930. Men for å kunne bruke det bildet flere ganger, så må jeg importere bildet flere ganger, så jeg har samme bilde mange ganger. Og så kan jeg da gå til det første bildet av skolefrokosten. Så går jeg bare til tilpass bevegelse. Og så kan jeg da angi start- og sluttposisjon. Og så kan jeg si at startposisjon skal være samme som sluttposisjon på forrige bilde. Og sluttposisjon skal være den samme som startposisjon. Da vil bildet være helt likt på begynnelsen og slutten. Og så kan jeg si at dette bildet her skal stå i 4 sekunder. Da vil det bildet her være statisk i 4 sekunder. Så kan jeg gå til neste bilde. Vil du lage endring for bildet? Ja. Da går jeg til neste bilde.
Da tar jeg samme som i sted. Jeg tar angi start og sluttposisjon. Og så gir jeg angi startposisjon, samme som sluttposisjon på forrige bilde. Da vil dette bildet her start like langt som det forrige bildet, mens jeg nå lar sluttposisjon være valgfri. Da kan jeg da velge å zoome inn på en del av bildet som jeg ønsker å fokusere på. Sånn som her, så fokuserer jeg da på melkeflasker og tallerken med mat. Og så angir jeg antall sekunder bildet skal vises. Her ser vi et forslag den automatisk setter det opp. Og her ser jeg at han vil i utgangspunktet bruke 15 sekunder på å zoome inn så mye. Jeg synes det ble for mye, så jeg setter den til 5 sekunder. Så trykker jeg neste bilde. Så spør han, vil jeg lagre endringer? Ja. Og siden jeg har det samme bildet mange ganger, så når jeg nå velger å ha startposisjon samme som sluttposisjon på forrige bilde, så vil jeg nå starte på den tallerken, og så kan jeg nå velge å zoome litt ut, sånn at jeg får med de som sitter rundt matbordet her. Siden han ikke bruker så stor zoomforskjell nå, så foreslår han 7 sekunder. Jeg velger også her, og så bare setter den til 5 sekunder, og går til neste bilde. Lagrer endringer. Så velger jeg også her, start og sluttposisjon. Og her kan jeg da velge for eksempel en sluttposisjon, der jeg fokuserer på lærerne som står langs veggen. Sier at den skal være 5 sekunder den også, for enkelhets skyld. Lagre endringer, ja. Start, slutt. Og i det siste bildet så vil jeg at han skal zoome ut, så vi ser hele det opprinnelige bildet igjen. Også her så setter den bare til 5 sekunder, for enkelhets skyld. Lagre. Nå har jeg tatt alle bildene, og da kan jeg velge å lukke den. Og da vil jeg se at under hvert av bildene så er det en ikon som indikerer overgangen fra bilde til bilde. Da kan jeg gå på det første bildet, og så kan jeg nå ta en forhåndsvisning for å se hvordan hele historien vil være. Legg merke til at han stopper ikke på noen av punktene imellom der han zoomer fra ett bilde til et annet. Så overgangen der kan bli litt brå. Vi ser det en gang til. Legg merke til hvordan han går fra ett bilde til det neste. Først så hopper vi rett inn i å zoome inn på bildet. Og når vi kommer inn, så zoomer den rett ut igjen. Hvis vi ønsker at han skal ligge litt og hvile på det bildet som han var på, så kan vi stoppe her. At han skal stoppe en stund og fokusere på for eksempel den tallerken, så kan vi da importere det bildet en gang til. Så legger jeg det mellom der. Så kan jeg da si tilpass, angi start og slutt. Nå er vi zoomet inn på tallerkenen der dette bildet kommer inn. Og så sier jeg bare at sluttposisjonen skal være den samme. Den skal være da i 3 sekunder. Lagre. Så lukker jeg den, så tar jeg da
og ser hvordan det vil være. Så først har vi bildet stille i 5 sekunder. Så zoomer vi inn. Og når vi kommer inn på der, så er vi nå stille 3 sekunder før vi zoomer ut. For igjen å fokusere på andre deler av bildet. På denne måten så kan du da så med ett enkelt bilde, eller med veldig få bilder, lage en historie. Sånn som i dette tilfellet så har vi da altså en skolefrokost på 1930-tallet, der man kan fortelle en hel historie rundt akkurat dette ene bildet. Man kan selvfølgelig velge å bruke flere overganger mellom bildene, men det mest effektive, opplever jeg ofte, er den zoom og endre fokus fra ett sted til et annet sted i bildet. Og det er altså det som kalles Ken Burns-effekten. Da gjenstår det bare å si lykke til,